hardt tilkjempet tre poeng i Mjøndalen. Hvordan smaker det, Anders Kongensen? Nei, det alltid deilig med tre poeng, det ikke noe tvil om det. Så ja, det var, smakte godt til slutt. Ja, hvordan vil du oppsummere kampen her i dag? Nei, vi gjør en rot at første halvtime avsluttet andre omgangen fint, og avsluttet første omgangen fint, og startet andre omgangen fint, og så er det tut og kjør, og tutbærtbilen går i, mot slutten da. Etter at de skårer reduseringen, så får vi ikke helt kontroll på det, men det er ekkelt å stå imot dødballene og trøkke deres, men vi gjør heldigvis jobben og får det vi skal ha. Og endelig mål på deg, får ferie foran bortesupporterne, hvordan føltes det? Nei, jeg er sinnssykt rått. Det var deilig altså. Godt å skåre mål og godt å få feire med supporterne igjen.